Hei sammen, folkens. Velkommen tilbake igjen til Farming Simulator 2013, episode 9. Vi hopper rett inn i inn til gården vår i Hagenstad. Forrige episode så sa jeg at vi skulle begynne å se litt på kyr. Det tenkte jeg vi skal gjøre også. Men jeg lurte også på å kjøpe en ny... kjøper rett og slett en ny såmaskin. For den vi har nå, den er ganske treig, synes jeg. Beklager også at jeg ikke har spilt inn litt noe på en stund. Jeg har hatt litt andre ting jeg måtte ha gjort, men håper på å være tilbake igjen i... tilbake igjen på... ja, med episode hver dag fra nå av. Tenkte vi kunne kjøpe den her. Den vet jeg... går ganske masse fortere, og den kultiverer også jorda samtidig, så vi trenger ikke å gjøre det. Vi trenger ikke å kjøre to traktorer, så vi kjøper den. Jeg tenkte da, det var at... han trenger ikke å så noe mer. Så den såmaskinen her, den bare setter vi fra oss. Jeg kommer til å bruke den litt senere. Spelet. Vi kjører den nå. Så vi bare plasserer den her vi. Ja, når jeg tenker etter så er det vel ikke vits at vi tar denne traktoren her. Vi må vel egentlig ha denne her da. Nei, vi kan slutte med den da. For den andre traktoren, den vil ikke klare å lufte her såmaskinen. Så den kultivatoren her, den setter vi rett og slett bare i garasjen. Jeg har i tillegg tatt litt oppdrag både på golfbanen, og jeg tok ett oppdrag med frontloaderen min. Og så plasserte jeg egentlig frontloaderen oppe med der vi har saudene. Ettersom vi trenger det, å bruke den der til å levere ulla. Så derfor har jeg bare plassert den der oppe, sånn at den er klar til å plukke opp all. Skal vi se her. Skal vi ta og kjøre og få litt frø i denne her gutten her. Sånn skal sies, nå er det vel egentlig ikke vits å putte noe frø i den, siden vi skal bruke arbeidere til den. Så vi tar 19%, det er greit. Det andre jeg holdt på så her, nå husker jeg faktisk ikke helt det, jeg tror det var canola. Canola har ikke så mye av den før. Oi, det var veldig vanskelig å styre. Nå skal vi så ta oss og få plassert den her, og sette den i gang. Så vi har gjort det, så skal vi ta og kjøpe litt kyr. Sånn. Hvis dere lurer, så den greiene som stikker ut på enden her, det er en ting som de bruker i forhold til å måle hvor langt de er kommet på jorda. Når traktoren snur nå, så stikker lufter jeg den som er nede nå, og den som står oppe, den går ned da. Yes. Det jeg har gjort i forhold til kyr, skal vi se hvor kall, nei. Det er at jeg har kjøpt en nok en sånn profihopper. Fylt den 100% med gras. Og kjørt den opp her, så vi skal ha kyrene. Så først og fremst skal vi ta og kjøpe litt kyr vi. Animals. Det koster 2000 per stykk. Tror vi tar og begynner med... skal vi begynne med 10 stykk? Ja, vi begynner med 10 stykk.
så er det bare å tømme her. Det som skjer nå, det er at nå vil ikke de kyrne her produsere 100%. Det er på grunn av at de, for å kunne produsere 100%, så må du ha noe som heter mixed rations og silo til deg. Og strå, faktisk. Ja. Ser jeg, jeg kan faktisk klippe mer for å få fylt opp her. Så det skal vi ta og gjøre da. Det er fint med disse her proffjobberne, det er jo at de klipper jo overalt. Og de plukker opp alt. Så runde her vi. Bare for å få fylt opp sånn at vi har 6 dager med mat i til kyrne. Ser du, nå har vi 2500 grass. Vi har 10 kyr. Produksjonen vil ikke du se enda, eller produktiviteten. Men det, vi kommer til å tjene litt penger, altså det kommer til å gå ut litt penger. På finances her så har du da livestock expenses. Today ser jeg at det er 20.000. Det er jo selvfølgelig fordi at vi brukte 20.000 på å kjøpe kyr. Men det vil gå litt ned der, men vi kommer til å få inn penger på melka som blir produsert. For jeg kommer til å produsere melk selv om produktiviteten ikke er på 100%. Litt senere så skal vi ta oss og kjøre i gang sånn at vi får 100% produktivitet, men for å gjøre det så må vi ha en del penger, for vi må kjøpe en del utstyr. Så det får vente litt. Få en load da. Der, ja. Skal vi se hvor mye 10 kyr trenger jeg på til mat her. Slå enda meg faktisk. Kanskje jeg har tatt litt hardt i med 10 kyr. Men det står mer melk. Vi får klippe en full vogn til da. Det tar litt tid å få inn, men det er absolutt verdt de pengene som du bruker på dine proffjobben i begynnelsen i hvert fall. For da kan du få, altså produksjonen til, med tanke på kyrne og sånn, og få inn melka og sånn der, det vil hjelpe oss i forhold til utgiftene vi har på utstyret som vi bruker. Så proffjobben koster ikke masse per time, så derfor er det absolutt en grei investering å bare kjøpe en sånn. Ulogisk, men greit. Skal vi se. Trenger jeg mer enn 7500?
kan være. Jeg trenger 10.000 totalt. 1000 liter med gras per kyr for 6 dager. Ser nesten sånn ut også. Ja. Vi får kjøre en gang til. Når vi først har fått fylt opp her, så trenger vi ikke å gjøre det på en stund, så det er greit å bare fylle til topps. I tillegg, altså det jeg tenker å gjøre nå etterpå, det er å få selt en del av det kornet som vi har liggende. Og så se om vi får nok til å kjøpe det andre jordet nede med gården vår. Jeg tror det koster rundt 150.000 dollar for det jordet. Så vi får se om vi får råd til det. Grunnen til at vi kjøper det jordet, det er jo selvfølgelig for å få litt mer inntekt. Og vi bør også tenke på å kjøpe en ny harvester. Så jeg kommer til å ta en del oppdrag utenfor skjermen. Bare for å få inn litt mer penger i forhold til å få komme oss opp på en ny harvester da. Den som jeg tenker på, denne koster vel rundt 300.000, tror jeg det var. Så vi har et godt stykke å gå. Så tar bare dobbeltsjekke det hvor mye han koster den harvesteren. Harvester. Den 265.000, så vi må ha rundt 400.000 for å få jordet og den nye harvesteren. Og jeg tror det kan bli litt kjedelig å sitte og se på meg frem og tilbake, gjøre om igjen det samme i forhold til både missions og så å høste på samme jord med samme utstyr, så tenker jeg kommer til å gjøre en god del av det den utenfor skjermen, rett og slett. Offscreen, så det sier. Skal vi se om de blir fornøyd nå, da. Enda mer kan de spise. Da har vi en liten runde til, og så hvis jeg ikke er fornøyd, så har jeg nå i hvert fall ganske godt med mat fremover. Nå har vi nesten slått alt grasset som er i grøfta her også, så jeg lurer på å kjøre en ny serie også på et spill som, altså det er en Minecraft-mod egentlig, som heter Feedbeast Golf Course. Den tror jeg tar. Jeg tror jeg bare dropper å vise den, så jeg bare kutter videoen, så kommer jeg tilbake når jeg er ferdig med den. Ja, da var vi tilbake igjen. Ja, det er som jeg sa, jeg lurte på å starte en ny serie også på Minecraft-moden.
Feed the Beast. Det er en mod som egentlig tar, altså han inneholder mesteparten av de modene som Tekket har. Og at de har faktisk fått løyve til å kjøre alle sammen. Der er det noen kart som de har laget til, sånn veldig likt Skyblock, hvis det er noen av dere som har spilt det. Så jeg tenkte jeg skal kjøre en liten serie på det også, bare for å ha gjort det. Virker veldig spennende. Så hold utkikk etter det på kanalen min. Ja, 1200 og 12500. Ja, det får være nok, altså. Nå er han ferdig med å så her også. Så skal vi ta og kjøre såmaskinen tilbake igjen i garasjen. Skal bare dobbeltsjekke det jorda her igjen. Jeg husker ikke hvor mye det var det kostet. $202,000, ja, ok. Ja, men da skal vi ta og få selt litt av tingene våre her. Se hva vi kan få for, nå har jo vi ganske masse faktisk. No. Vi har 26,000 wheat, 38,000, ja. Oi. 38,000 barley og nesten 16,000 med canola, så vi skal hoppe over i den her. Så skal vi ta og fylle på. Ja, før vi gjør det, så skal jeg tilbake igjen her. Vi må jo huske på å spreie jordet vårt. Ettersom vi har tatt sjekken og funnet ut at det absolutt er verdt det, så må vi ikke glemme det. Skal kanskje ha fylt litt på den, ja, jeg må stikke og gjøre. Da kjører vi. Litt spent på å se hvor masse vi får inn av etter å ha selt det vi har her, har høstet til nå. Jeg håper i hvert fall at vi får et nytt jord. Jeg vet etter det andre spillet som jeg har at det tar veldig lang tid å høste det jordet med dine røde skutreskene, men shit, jeg, det får noe heller være vel. Mer penger får vi i hvert fall inn. Så raskere går det til en større skrutresk her.
Men jeg tror faktisk jeg bare kutter episoder etter at jeg er ferdig her nå. Så får vi heller ta og selge tinga og se på nytt jord og sånn i neste episode. Skal vi bare dobbeltsjekke om det har skjedd noe med kyrne her. Der ja, da har vi fått 35 liter med melk. 35% produktivitet. Og nei, 35 liter med møkk. Yes, men da tenker jeg at jeg sier takk for meg for din gang. Trykk gjerne like på videoen hvis dere liker den. Kommenter hvis det er noe dere har lyst til å se, eller dere lurer på. Og jeg hadde sett veldig stor pris på hvis dere hadde abonnert på kanalen. Men ellers så får dere ha en fortreffelig kveld videre. Så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!